skal lage en deilig kyllingrett, og vi har stekt en pakke skogsbacon. Og så steker vi en 300 gram eller noe sånt, sopp, 300-400 gram i baconfettet. Krydrer med salt og pepper, i hvert fall med pepper, og har i litt mer. Bruner soppen. Så har vi to hele kyllinger, og vi har skåret av lår. Vi har løftet opp skinnet og puttet inn en blanding av sennep. Eller du kan røre sammen en søt og en dijon-sennep, eller så kan du gjøre som jeg har gjort, en vanlig sennep. Litt honning og litt hvitvinseddik, blanding, og smørt innunder skinnet. Vi gjør det både på lårene og på brystene, og så krydrer vi godt med salt og pepper. Litt olje i en gryte eller en panne, og så freser vi kyllingstykkene. Pass på at du ikke tar for mange oppi av gangen. Akk, en god neve med bladpersille. De brunede kyllinglårene og brystene etter hvert oppi en vilfast form. Akk, et par spiseskjer med frisk estragon. Og en, ja, hva dette? Timian. Ja, men den ja, det timian da, men det en kvart? Ja, en tredjedels krukke, kanskje. Så veitøkk. Da heller vi stekefettet over kyllingen. Sånn. Og vi heller over all champignongen. Og så kunne vi ha lagt på bacon nå, men det blir litt brent, så vi har på all soppen. Og så skal vi helle over en halv liter fløte, og så har vi på timian og estragon. Hell på en halv liter fløte. En time i ovnen på 180 grader. Siste kvarteret legger vi på baconet. Så har vi her baconstrimler fra en pakke med bacon, og det vender vi inn i det vi har igjen av sennep fra krydringen av kyllingen. Og her blir det litt sennepsbacon. Det blir godt. Så vi har laget en slags gremolata. Det er ristede pinnekjerner, cirka en spiseskje. Det er 3-4 spiseskjer med finhakket hasselnøtt. Det er revet skall av en sitron. Det er 2-3 fedd pakket hvitløk. Og det er cirka en desiliter bladpersille pakket. Det blandes sammen og serveres, strøs over kyllingretten. Press saften av den av den revede sitronen, slik at vi tar vare på sitronsaften. Skal bruke litt av det til å ha litt syre oppi kyllingformen. Siste kvarteret har på baconet over hele formen, og så tar vi et par spiseskjer med sitron. Jeg tror det blir 3-4, noe sånt, men ikke så store. Så vi sier det en 2-3. Litt syre oppi. Og så setter vi den inn igjen 15 minutter til slutt. Da har vi laget en liten enkel grønn salat. Litt isalat, litt agurk, litt paprika, litt vårløk og litt gressløk. Og så noen gresskarkjerner som vi strør over. Og så heller vi over en god, litt grann av en god olje. Og litt grann av en vineddik. Prøver vi oss med en grønn salat. Ris, en gremolata av et eller annet slag, en kyllingform, og en deilig champignon blad fra New Zealand. Nytt bekjentskap. Den smaker godt uten mat, hvertfall.